OMTV, Omegle, et sted hvor du kan møte folk online, chatte med dem, kødde med dem. Og i dag er vi tilbake, we back. Så bare kos dere med videoen. Husk også å følge meg på de andre sosiale mediene. Vi spiller band. Dere er band? Jeg blir med bandet her. Vent litt. Okay. Jeg blir med. Ok, er du klar? Ja, gutta, jeg er klar. Gutta, gutta, vent litt da. Ja, hva synes dere? Er jeg god nok til å være med i bandet? Ja. Ja. Ja, du gjør det nå, ja. Hæ? Nei! Nei. Sjokoladekake over hele mousepaden. Men ta av skimasken. Nei, den er en del av meg, så jeg kan ikke. Markus? Hæ? Markus? Faen, er du tett? Fake skipper! Faen. Ikke post på YouTube! Ikke post på YouTube! Vær snill! Vær snill! Vær snill! Hei! Det kan du jo ligne på. Hvem da? Du ligner på etterfaren som jeg heter. Markus Life, eller hva i helvete. Markus Life? Hvem er det? Yo, er du live? Vi er live på... Kikk, ja. Nå. Hvis dere får meg til å le nå, så vipser jeg 500 kroner. Ja. Ok, jeg kan få deg til å gjøre. Da vipser du meg. Ja, jeg vipser. Kjør på. Ok. Målet de får opp en strøm, og så blir du resultatet for at det blir tatt av. Din jævla fede kron! Hva er det da? Hei. Yo. Går det bra? Ja, går bra med meg. Går det bra med deg? Det går kjempebra. Tipptopptommel opp. Tipptopptommel opp, ja. Det er bra. Ok, hvis du får meg til å le, så vipser jeg deg 500 kroner. Skal vi ta den vitsen som jeg har tatt veldig mange ganger, da? Ja, hva gjør jeg? Det var en gang en politimann som skulle til en bondegård. Mhm. Så banket han på, da. Så åpnet han en liten gutt. Så spurte politimannen, vet du hvor foreldrene dine er? Så sa gutten, nei, jeg vet ikke det, jeg vet ikke. Og så, nei. Og så gikk den igjen, da. Å, faen! Oi, hallo! Jeg fikk deg til det, da. Ja, du gjorde det. Bro, jeg skal ikke vipse den. Oi! Oi! Oi, du er tilbakelent. Jeg er tilbakelent, ja. Ok, gjett hvilken sang jeg spiller nå, så får du... Så vipser jeg 500 kroner hvis du klarer å gjette det. Ok. Er du klar? Nei, vet du. Se, vet du. Nei, ok. Sorry. Lock in. Ok, hvilken sang er det? Er ikke det den der... Skriver i tåret? Nei, det var Animals av Skrillex. Sorry, det ble... Jeg skulle til! Ok, hvis du får meg til å le, så får du... Så vipser jeg 500 kroner. Ok. Et forsøk. Nå må jeg lokke inn. Ja. Du er et ekorn. Fordi du er skikkelig... ekk. Faen, det er instant skippet, Simon. Bro. Simon! Yes! Den joken der! Den var fire. Ja, den var sykt fire, ass. Bro, hva er det der? Hva? Jeg er live på OnlyFans nå, og hvis dere får meg til å le, så vipser jeg 500 kroner. Jeg kan gjøre backflip. Jeg kan gjøre backflip. Du tar backflip på 500 kroner, kom igjen da. Han skippa. Han skippa, ass faen. What? Den var finest. 10 år er de. Kjør da. Crazy B, eller? Det er bra. Er jeg? Ja, ligner litt. Oh, ja. Er det deg, eller? Ja. Ja, nice. Bra. Yo! Yo! Forskere sa at solen er det varmeste som finnes. Hæ? Vet du hva som er varm? Nei. Forskere sa at solen er det varmeste i universet. Sant? Mhm. Men de har fel. Men jeg synes at det er deg. Wow! Sykt bra! Er du en kvitt varm bil? Ja. Fordi jeg har puttet en ungen i deg. Men det er liksom sånn gutter som er et jente. Really?